i trøbbel, trenger vi helter som kommer til unnsetning. Bruk egenskapene dine til å bygge et lag og redd oss alle. Universet trenger deg. Marvel-produkter ute i butikkene nå. Titan Power FX-figurer fra Marvel's Avengers Infinity War med helt nye krefter. Iron Man, klar til avfyring. Med Power Packs kan du vekke alle de andre nye Titans-figurerne til livet. Merk min vrede. Hvis den har pakken, så har den styrken. Hulk Smash! Titan Power FX-figurer. Jeg er Groot! Nya truppet i slagfältet med Pokémon Trading Card Game Sun and Moon Forbidden Light. Nu i din butik. Varje boosterpack innehåller 10 kort och säljs separat. Korten varierar från pack till pack. Hej, gett om vi har bra nyheter till dig. Må ha hört allerede. Hva er det du prøver å si? Denne helgen tar vi superheltopplegget til neste nivå. Eller kanskje ikke. Du kan se hver eneste episode med Big Hero 6 TV-serien så langt. Slapp av, gutt. Big Hero 6 TV-serien fest. Nå til helgen fra klokken 2 på Disney XD. Hverdags ettermiddager på Disney XD er stappfulle med kaos og galskap. Ikke spør hvor den går. Det vil du ikke vite. Æsj! Vi slåss mot kjemperoboter, onde imperier og sinte små nisser. Hva kan gå galt nå? Ups. Hele ettermiddager med ville eventyr. Skru rett der ut av kontroll! Dette virker som en ting en ansvarlig foreldre ikke vil at dere skal gjøre. Heldigvis er jeg onkel! Mor! Med helt nye DuckTales og Big Hero 6 TV-serien. Kommer du, eller? Ja! Pluss mye, mye mer. Woohoo! Det var fantastisk! De kommer aldri til å gå glipp av det. Det er her det skjer, i ettermiddag på Disney XD. De fleste dovendyr er ville etter å sove. Men ikke André Furiki. Han er vill etter fart. Og kjøreskolen er der moroa virkelig begynner. Så bli med på en vill tur. Med kaos og spektakel. Men ikke fortell det til foreldrene hans. Helt nye Furiki ruller starter neste mandag på Disney XD. Vi er nødt til å forhindre at Thanos finner jorden. Planeten er borte, men månen henger fortsatt i rundbane. Dere kan ikke lure meg med enkle knep. Jorden og alle Avengers vil bli smadret. Se Marvel Avengers stå sammen på Disney XD. Nå må jeg bare få spredt dem rundt i alle rom før gjestene legger seg. Dele ut litt vegglus. Hanker han tok saken, la dyra på et laken. Jeg skal bare samle dem. Wendy, hun er glad i dem. Pedro henter flere av dem, så skal vi ta en sang for dem. Veggdyr på hotellet. Hva? Monster skal få knaps. Hva? Vegglus på hotellet. Ja! Så godt for dyr, god natt. Wicca, wicca! Hotel Transylvania-serien på Disney XD. Ta en dash episk superteknologi. Legg til noen kule oppfinnelser. Bland godt sammen, og hva får du? Ingenting. Du har bare lagd masse søl. Men på Disney XD får du doble spesialepisoder med Labrats og Phineas og Ferb hver helg. Ja! Ja! Helgespesialer, helgemorgen fra klokken 11 på Disney XD. Hverdags ettermiddager på Disney XD er stappfulle med kaos og galskap. Ikke spør hvor den går. Det vil du ikke vite. Æsj! Vi slåss mot kjemperoboter, onde imperier og sinte små nisser. Hva kan gå galt nå? Ups. Hele ettermiddager med ville eventyr. Skru rett der ut av kontroll!
Dette virker som en ting en ansvarlig foreldre ikke vil at dere skal gjøre. Heldigvis er jeg onkel! Mor! Med helt nye DuckTales og Big Hero 6 TV-serien. Kommer du, eller? Ja! Pluss mye, mye mer. Woohoo! Det var fantastisk! De kommer aldri til å gå glipp av det. Det er her det skjer, i ettermiddag på Disney XD. Hei, gjett om vi har bra nyheter til deg. Dere! Må ha hørt allerede. Hva er det du prøver å si? Denne helgen tar vi superheltopplegget til neste nivå. Eller kanskje ikke. Du kan se hver eneste episode med Big Hero 6 TV-serien så langt. Slapp av, gutt. Big Hero 6 TV-serien fest. Nå til helgen fra klokken 2 på Disney XD. Kommandør Titus, noen har trengt seg inn. Demonteringsdroider er aktivert. Det kan være opprørende guvernør Price advart oss nå. Chop, ta den! Hei, jeg tar med av blikkboksene. Hold dere fast. Hvor skal du hen? Ut hit. Star Wars Rebels på Disney XD. Vi er nødt til å forhindre at Thanos finner jorden. Planeten er borte, men månen henger fortsatt i rundbane. Dere kan ikke lure meg med enkle knep. Jorden og alle Avengers vil bli smadret. Se Marvel Avengers stå sammen på Disney XD. Før eller senere, må alt ta slutt. Den siste episoden av Store Skallestutt. Hvorfor måtte han ha så sterk chili? Som han sier, enhver slutt er også en ny begynnelse. Hei, stutter! Jeg trenger en ny serie. Og derfor drar jeg til hjembyen min, Forest Hills, for å høre deres ideer. Den som gir meg den beste ideen skal få jobbe med undertegnede. Med å forvandle ideen til animert gull. Så, hvis du tror du har en god idé, og du har grepet, så ses vi i Forest Hills. Gutta, jeg tror nok jeg må... Du trenger ikke engang å si det. Kirby Buckets på Disney XD. De fleste dovendyr er ville etter å sove. Men ikke André Furiki. Han er vill etter fart. Og kjøreskolen er der moroa virkelig begynner. Så bli med på en vill tur. Med kaos og spektakel. Men ikke fortell det til foreldrene hans. Helt nye Furiki ruller starter neste mandag på Disney XD. Nå blir det Star vs. Mørkets kraft. Glimmis Aquaria. De nye Glimmis er så magiske. Hvis du legger dem ned i vann, så lyser de. Wow! Se det flotte Glimmis Splash Aquaria. Hvilken Glimmis Aquaria er din favoritt? Carabas, jeg ser oss. Vi må gjøre noe nå, ellers så er vi ferdige. Ta det rolig, Sabine. Jeg fikk oss hit. Jeg skal få oss vekk. Hva driver du med? Driv meg da!
lærte Kanen deg det? Det gjorde han ikke. Gjør klar til å hoppe! Hoppe? Hva mener han med å hoppe? Hoppe hvor? Det betyr at skissen vår er her. Star Wars Rebels på Disney XD. Jeg er Baymax. Jeg er Baymax. Big Hero 6, TV-serien på Disney XD. Ta en dash episk superteknologi. Legg til noen kule oppfinnelser. Bland godt sammen, og hva får du? Ingenting. Du har bare lagd masse søl. Men på Disney XD får du doble spesialepisoder med Labrats og Phineas og Ferb hver helg. Ja! Ja! Helgespesialer, helgemorgen fra klokken 11 på Disney XD. Thank you.
Hei, gjett om vi har bra nyheter til deg. Dere. Må ha hørt allerede. Hva er det du prøver å si? Denne helgen tar vi superheltopplegget til neste nivå. Eller kanskje ikke. Du kan se hver eneste episode med Big Hero 6 TV-serien så langt. Slapp av, gutt. Big Hero 6 TV-serien fest. Nå til helgen fra klokken 2 på Disney XD. Nå er det klart for Milo Murphys lov. Jeg advarer deg, katt. Land denne flotten med en gang, ellers... Katt angriper Boosville på min vakt! Vi har registrert flåten vår. Kid vs. Cat på Disney XD. Den perfekte oppskriften for en ekstra spesiell helg. Ta en dash episk superteknologi, noen kule oppfinnelser, legg til noen helgeaktiviteter, og ikke glem de gode partyvibbene. Nå er det boogie-tid, baby! Bland godt sammen. Og hva får du? Ingenting. Du har bare lagd en masse søl. Så hvorfor ikke slå på Disney XD i stedet? Med doble spesialepisoder av Labrats hver lørdag. Ja! Er du seriøs? Og doble spesialepisoder med Phineas og Ferb hver søndag. Bra jobba, gjeng! Ja! Disney XD er den eneste ingrediensen du trenger denne helgen. Nei! Hvis jeg ikke var så sulten, så ville dette vært skrekkelig! Helgespesialer i helgene fra klokken 11 på Disney XD. De fleste dovendyr er ville etter å sove. Men ikke André Furiki. Han er vill etter fart. Og kjøreskolen er der moroa virkelig begynner. Så bli med på en vill tur. Med kaos og spektakel. Men ikke fortell det til foreldrene hans. Helt nye Furiki ruller starter neste mandag på Disney XD. For mange tusen år siden, til og med før den gamle republikken, fantes det en vis Jedi. Mester Baird Cantu. Mester Cantu ville skape et våpen som var verdig Jediene. Ved å bruke en teknikk kun han kjente til, smidde han kyberkrystaller til ett massivt blad. Dette var den aller første lyssabelen. Fortell, hvordan fant du denne? Vel, du vil nok si at jeg er sprø. Sprø! Men den kalte på meg. Men Mester Cantu hadde rett. Ingen burde ha så mye makt. En
helt vet når han må legge ned våpenet sitt. Før eller senere må alt ta slutt. Den siste episoden av Store Skallestutt. Hvorfor måtte han ha så sterk chili? Som han sier, enhver slutt er også en ny begynnelse. Hei, stuter! Jeg trenger en ny serie. Og derfor drar jeg til hjembyen min, Forest Hills, for å høre deres ideer. Den som gir meg den beste ideen skal få jobbe med undertegnede med å forvandle ideen til animert gull. Så, hvis du tror du har en god idé, og du har grepet, så ses vi i Forest Hills. Gutta, jeg tror nok jeg må... Du trenger ikke engang å si det. Kirby Buckets på Disney XD. Jeg er Baymax. Jeg er Baymax. Big Hero 6, TV-serien på Disney XD. Ta en dash episk superteknologi. Legg til noen kule oppfinnelser. Bland godt sammen, og hva får du? Ingenting. Du har bare lagd masse søl. Men på Disney XD får du doble spesialepisoder med Labrats og Phineas og Ferb hver helg. Ja! Ja! Helgespesialer, helgemorgener fra klokken 11 på Disney XD. Nå blir det Star Wars Freemaker Adventures. Hvor er de? Det burde vært...